Lät mig nu sutja. Ja, här. Mamma, pappa, hva gjørs du? Det beinet. Gats du? Ja, og jeg breit meg i beinet. Tui betur visste det seg at bøyene ikke var bråte. Men mummi pappi hei øyelig ilt kostene. Har du ilt i beinet enn? Ja. Ja, sånne bein skal jeg ikke spille vi. Si meg, hvordan ta? Du kan stå ilt lunsjet, eller? Der er rom og færre velvisser. Ja, det er visst du satt. Hvordan vi beinene av meg? Godt hei, vi en høydere kjelto. Høydere kjelto? Det er en ekvimisk sløy av kjelton til. Eine gå for 8 og her er det gåar for åkken anna. Tog vi velger ånga kjelter her i Momedalen. Ett øyre passa. Detta må være Momedalen. Ja, ta så ut. Men her er unga eida kjelder. Sjálva du lurt her. Det er så alle serfrøyngar. Men vi kunne spyrja seg bøtten i den der i bønnen. Snotte! Bøtten! I nærst til det snotte! Kom du sige meg rett? Hva vil du? Er nega høyda kjelder her i dalen? Heita kjelti hva det ta? Nå er jeg fengt det! Kunne du ikke si okkur hva det er? Det er heit vatn og kommer opp i hjørnet hva signar er. Hver hita vattnet opp? Nei, det er bare her. Løye. Kan det brukes til å gjøre TV? Nei, det er godt å beie seg røy. Det er godt for halsene. Ja, men feiler det kunne jeg eller hva? Nei, vi kunne bare hoksa og funnet noe kjelto. Hvor er det? Hun er nekva penger, vel? Penger? Vi atla bytja størst gistingarhus vid kjeltene. Så kommer folk atla stedene fra her og beie seg ut i flekk med vattnet om. Hvor kommer meg røykfolk? Ja, hvor? Hvor kan jeg løye han klæje opp? Nå har vi sossa nå landje. Det er tog å spidla mest av disse bøttene. Vittna efter färratid! Bojasen der! Om det finner en kjelte kan pappa så ikke komme og bia seg røyene. Han er så rynker i beinen om. Jo, självande! Hetta er heit. Atla tar seg bytja gistingarhus her. Ja, da satt du der hos så er. Er det ikke knæsant godt? Hvor er du til snodde? Jo, så kommer røykfolk og beger seg, og så at jeg må løyde en handklæg og tjene nekva penger. Fera folk er i Momedalen. Så er det ikke lunge til det for å selge ois og pilser og jeg vet ikke hva. Ja, men det er ikke gale vi heit om kjelten. Hoksa bare om beinjater, mamma og pappa. Du, men heldig vil jeg være fera folk i 48, og så er jeg helt i beinen. Men det er jo ongar høyda kjeldre mum i dalen. Nettopp. Og hei hun vært til, så var hun lengst så igjen funnet. Jeg halte jeg ned. Ja, og hvor skulle det annars leita? Og ønsken veit, vi tar jo ikke vært alle stedene i dalen. Om vi finner en av sida, vi det ikke fyrir nøkron. Ja, men altså, jeg vil ikke røyker av å løye handklæg bare til tykkon. Hvor skal du endelig være så ryk og snodde? Så her har vi den østene for oss sjálve. For finna i var kjeldna fyrir en tid, tar jo serfrøyngara, og hoksa det går som mun i handklæge. Som
vatten. Ja, ta så tja vet. Hade vi funnit en så stora kälder som jag sa, så kunde vi fyllt Mumedalen alla som har varit vid ferafölkje. Ja, men vattnet är kallt. I store fyrir her, så ser fyringen langsvekkene og misstykker så størlige. Gå så ta. Her kan du selv råkne ut. En noen kjelder vi her, som hun funnet. Men om någon kälder under jord, så kan väl vara att ången är funnit än. Nei, lykka var det. Løye det. Men her var det hos om, at langsvekkene blir en gav vi hentet dalen. Ja, men det är bara gott. Ja, men hei, jeg bor her selv hei, men ikke dumt av flere folk i hoppatellig ikke her om mello. Fejlar den jag gar. Hva var det vi? Lad oss nu färre och lejta. Kom nu. Best vær om vi da ikke funnet. Kom nu. Olvara, först att göra det snart där. Ja, för får vi Mumedal tänder. Ja, men snart är skilt och så att det just det här vi inte vilja. Men det är fralukt för att och ta för Mumedalen om åkon. Det vilja vi inte. Jag ätlar mig vara rik med mig. Nu får jag ta för att med sig hanknöjena. Snart är boja. Og meg? Nekka så bort som snott det ikke til. Jeg vil ikke ha flere folk her, men det har vært godt vi har en i høydere kjelt, og det sier det godt for hovene. Aj. Men det er noen høydere kjelt her. Vet du hvor så tog snart ska det da? Mumrik. Hæ? Jeg har det best at vi tåser vi Mumrik om det her, det alt jeg. Her er han, Jen. Jeg er helt ikke på det jeg vil gjerne flere dager. Helt ikke jeg. Hver må han være? Han är borster. Hei, varst du hver mummer kommer være stinky? Hæ? Det aner jeg ikke, men han får henne for 2 måneder så gjerne. Det var minne godt. Hvor er det så sur? Vi tar også spyrre han om. Spyr bare med i stegen. Før nytt er det tog spyrre bare. Lursta nu stinky. Jeg hører jo ikke. Varst du hva det hei kjelt er? Ja, hun er ikke kald. Her ikke å gjøre. Her er han høyt kjelta. Si nå, hva er det? Ikke eit jeg fanger. Jeg slipper i vel til å sove her. Boja nå, Alissa. Bye bye. Alissa. Mumrikor. Hei, leksjon senast. Hej Alissa. Er jeg ved til Mumidals? Gå så vi om med døgnet. Hun bryter okkur sammen. Her er Lars noen gandatjenester. Nei, hun heldur det var å tullje enn. Atla du der framviser av gandatjenning? Ja, jeg ætlar meg å få heiersprekk. Kommer du så råkne ved at hun viser ham rundt i margen eller hvordan? Ja, och nu med vad sig till. Hva? Att jag ska loja handkläder upp. Pajtu, här som är bättre struja. Ja, men till lov att jag skulle loja dem i rök och färra för att kunna handkläder. Pajt har vi inte tal om pömmesna dom. Slappa nu av, detta klarar jag. Sars du, om du hjälper okkon, kunde vi kanske leda dig tjejpa ratten till att leja hanklu ut. Gud på. Vi lämnar där sucha godmynter. Lämna. Vi finner alltid någon annan. Jag vill fin hjälpa till. Ja, så det ska det vara. Vi sucha som morgon snarare. Vær du så verande her i natt, Alissa? Ja, takk. Om de vil jeg lova meg. Tätamar Mumi. Gå så gång så bein och mummi pappa. Väl bete tack. Men trött är att få det helt frukst. Jag vill ut igen. Du åt jag rönt ta heita kjeltna som er. Kjeltena? Ja, jag har funnit en heita kjelte stått estan för ånda. Åh. Jag har just beat mig i henne och det var så deilig flött. Och det var illa. Hva med du i? Du visste inte kvart det hänt. Hva nu?
Tar farna leita etter høyden kjelton her i Mumidali og lokka fera folk hier. Nei. Hugsa der tar nu finna ta høyt kjeltena tja ter. Ja, det er en sånn vannlukka. Tid vil ikke ha feriafolk her til Mumidalen, ha? Nei, han nøyer til meg. Vil du det? Omma vil helt fra seg sjálvare. Hon høys utan Iva flyter skålen. Hugsa tikkun det nu fara små utfyrir småttna tja henne. Kjeipi hona kjørste fra ganda kjettlingsne, og så fara der bytja allmänt ves i her reisne. Sintra slank og blåe 6 froskalør. Men hva skal jeg nå? Sjutja. Nei. Hver er vi bare så leis ert? Hvor flennar vi så? Ha? Rætt til du. Momrekor! Hei. Hei, Alissa. Godt at sitte deg ødel atter. Nå lengst, Janne. Var du flent i dette, Janne? Det var i røynt og vi røynt ikke flennar jeg. Tvørster mot. Hvordan ta? Du, Momrekor, har du hørt om hans kjeltenar? Ja. Mumrik er jo langt og funnet i øyna. Hæ? Hæ? Hei, Snakke! Stinky! Nu, kutter! Falla nakka? Nei, kvarta. Tror vänner för att bant in i mobihuset att de kommer der. Hvor gang du nå her og lurer? Du på døtene mest i alt, Stinky. Ja, ikke fatter en jar. Jeg hadde dere ødel etter vemme. Ja, men hver sier du at skal gå fjeppast og bli så fjaket og momitrøtten alla tøyna? Mer to helst hemma med mer, så skal det være sånn, ja. Er ikke skalskor. Jeg vil røyna samvetsko. Te kan ikke si som te. Hei, Snotte! Du ikke ringa samviska og nekker høyt av kjelto, ha? Hans munn. Mest området i løtene er å fåra teimen og jeg finner seg heite kjeldna nere ved ånne. Det er ikke som å sige det. Så jeg må få dere djevas å leite etter kjeldon her iver høver. Men hvordan ta? Det hever skund. Ja, da hun kom i sving. Jeg halte til å sent ut det, men let dere byrje morgen årene, åren solaris. Hva skulle vi gjøre? Hva er å gjøre? Hver er Snotte, forresten? Jeg vet jo på han hjelper oss i jassen hun har leitet til kjelton. Det var verre. Jeg synes Snotte. Om nu. Amma kunde hjelpe dere. Heksen? Jeg visste ikke ut i onkel Maganda, og det du er ikke enn, men det du Amma. Ja, om at hun hjelper dere Iva lest om avstender. Og hun vil Iva litt selv her, og der borte kunne de også meg. Ja, du så pura, visst. Det er ikke for at de skøyter om okken her. Så du nå til ikke arkana. Det er pura visst hun vil hjelpe dere. Hun vil ikke ha et mulig folk rennende her om veier. Henne damer ikke over åregva. Kunne vi slippe vi inn? Hva er det? Så kunne vi hjelpe dere til henne til rattes. Alt leie, men la meg så være en fisk. Sier vi henne at det er alle fett ødeltrøyene. Ja. Sier ni eisne om det allmänna vese. Vi er ikke bensjen, jeg skal nok si alt. Og Amma er nå ikke helt fri onken. Du måst ikke si at vi det var sagt det. Nei, sjålvand ikke.
Nu så nu vill jag det där med att hjälpa dig kon. Ja, og hugsa eisne til sjálva. Hva to var fyrra folk I hópatalli her? Stingar du sälja fra lukt. Men om det nu för att fettla tror ryckevusser I häxaskoe för jag får rum för jag snart häller någon. Kvärt så var utsynnet så mycket bättre. Amma! Det har varit hålet och lovligt här I skånen. Ja, jag kunde till döme sett fyra folk och någon kärleksdryck. Hva feilar der? Vi kunde ha stållag varje dag och något och jag kunde sanna shit och rusk så bränner jag över till flöjre och är... Så jag det. Det nu så tvattlen, Amma. Jeg vet du meiner ikke vet vad du sier. Mummi, Ja, kvart. har du huxa hvordan vi kunde finna sig bottlingarna att stinka av henne? Menar du att du kommer hjälpa mig att få där borster? Det kan du atla. Du kan? Du kunde kanskje stikke deg borster. Det kan så väl vara. Om vi bare kunne finne deg å tro at her ikke å bjøve færa folket. Det man inte vara som jag säger det. Bøya nu ett sintur. Jag kunde ganta näksar armar att det fysa efter daimon. Ja, det blir gott hos gott. Til hjelpe neivan, så leder de seg bare ut av store, gode støvlander. Kan du ikke gjøre okkur vi vekkre? For at jeg halda her alt og kaldt, eller heitt, eller okkur så vart. Att han gör det glöt hårs först. Og tar først heldig du? Så mer inte åt hårs först. Det dejliga väver. Solen skiner bei oman och nian. Kom ut till böjer. Väckre är det finaste. Nu. Hå? Kväll I vrije väl kommer detta. Detta är med gantor. Åh! Åh, det till väver. Kjalte, stekka! Åh, stekka! Åh! Åh! Nu linkar jag. Jeg hadde kjalte for... Nøye vever! Au! Och så rockväver jag vill inte vita. Toran! Man I drøm eller kvært. Mamma, som det är kallt. Han hjälper Jakob! Ni kaskar inte att skafta mig, men ta mig äntligen en chans att göra frukor så... Här är det då. Jeg orker ikke mer. Allt nu mån, jag blir till bara kasta fra sig! Åh, du här! Kanske inte hjälpa oss? Gott att du komst till Esen kävan! Käva? Kvar käven du tossar om? Är du bortor? Är det mesta kävan jag vet om? Men kvartera det inte! Men ja! Friläser fjärtje till fån kvitt och natt. Tar trutcher östkimla och bottlingarna sjåst omkant och atru I momidalen. Og mummipappen heida så godt ut I høyde kjeltene at han åtte seg kjøpuren I atr. Jeg var spøynen I ånden var frisk for flere vikon så gjerne. Ja, kjolt enderminningene lett han lidja.
fallig hon vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi tar du i det og Mumi. Nu damer lien kjøtt natten nær